Jeg vil elske og ære deg og bli trofast hos deg i gode og onde dager. Inntil døden skiller oss. Jeg tar deg, Espen, til min ektefelle. Jeg vil elske og ære deg og bli trofast hos deg i gode og onde dager. For Guds ansikt og i disse vitners nærvær har dere nå lovet hverandre at dere vil leve sammen i ekteskap og gi hverandre hånd på det. Derfor erklærer jeg at dere er et godt ektefelle. Gi nå hverandre ringene som dere skal bære til tegn på løftet dere har gitt hverandre. Gjenta etter meg. Ines, jeg gir deg denne ring som et tegn på det løftet om kjærlighet. Espen, jeg gir deg denne ring. La oss holde igjen.